Krydder og urter. Historien om den europeiske krydderhandelen startet i India. Der var det store markedsplasser hvor de solgte blant annet nellikspiker, muskatnøtt, pepperkorn, kanel og annet krydder som dufter godt. I middelalderen ble pepper regnet for å være like verdifullt som sølv i Europa. Muskatnøtt ble regnet for å være like verdifullt som gull. Å ha krydder var et symbol på status. Krydderet ble kjøpt billig i India og økte verdien sin mer enn 27 ganger før det kom til Europa. Krydder og urter er først og fremst en fellesbetegnelse på deler av planter som har sterk smak eller lukt, og som gjør matretter mer velsmakende. Urter er planter med stengel som ikke er vedaktig, og de dør etter endt vekstsesong. Noen regner bare planter og plantedeler som krydder. Krydder og urter har det til felles at de enten lukter og smaker godt, og eller inneholder virksomme stoffer som kan brukes i mat, drikke, medisin, kosttilskudd, kosmetikk, aromaterapi, farging med mer. Enkelte urter er giftige og kan brukes i for eksempel plantevern. Urtene omfatter et mangfold av plantearter. Enfrubladet, tofrubladet, busker og trær. De kan være ettårige, toårige eller flerårige. Kultiverte eller viltvoksne. I Norge dyrkes et utvalg av urter, blant annet bergmynte, persille, gressløk, dill og kjørvel. Men mesteparten av krydderet og urtene dyrkes i subtropiske og tropiske strøk. I dag er områdene rundt Middelhavet, Midtøsten, India, Indonesia og Kina storprodusenter av krydder. Vi deler inn krydder etter hvilken del av planten, busken eller treet som benyttes. Vær klar over at stilken på krydderplanten sjelden brukes. Krydder kan inndeles i rotkrydder, bladkrydder, frukt- og frøkrydder, barkkrydder og blomsterkrydder. Plantedelene høstes inn og bearbeides så videre. De kan sol- eller lufttørkes, brukes hele eller males opp. En del plantedeler blir også fermentert, som vil si at de gjennomgår en gjæringsprosess. Av enkelte krydder blir det produsert eteriske oljer til bruk i mat, drikke, godterier, kosmetikk eller medisiner. Eteriske oljer har som oftest god lukt og smak. Oljene utvinnes gjerne gjennom pressing eller destillasjon av plantedeler, blant annet urter. Eksempler er timianolje og peppermynteolje. Ikke alle typer krydder og urter passer til enhver matrett eller drikkevare. Tradisjoner og smaken til den enkelte matprodusenten avgjør hvilke krydder eller hvilken urt eller krydderblanding som passer. Bruk av krydder i matproduksjonen krever erfaring fra smaksetting og kjennskap til tradisjoner. Mange har eksperimentert med forskjellige krydderblandinger til både mat og drikke. Slike eksperimenter har i enkelte tilfeller ført til helt nye mattradisjoner. På samme måten kan også du være med på å skape krydderets historie.